Ja, jeg spiller da Hjalmar Ekdal, som når stykket begynner, fotograf. Og han har alltid vært sett på som et midtpunkt i sin gjeng. Han har vært skolelys og sett på som en som kommer til å bli noe stort. Glad i dikt, kunst. Men etter en stor rettssak mot faren, hvor faren ble dømt, så møtte han på en måte veggen. Og etter det så har han grepet tak i en tanke om en oppfinnelse som han lager for å gjenopprette familiens ære på en måte. Og han er gift med Gina. De har datteren Hedvig som bor hos dem. Og de jobber sammen som fotografer, og Hjalmar er glad i det lille han trenger å gjøre.